Var han ikke fin? Jeg ser på han, vet du. Han sto sånn og sa, vet du hva? Du minner meg så fryktelig mye om bikkja mi. Han kommer. Ja, når du står sånn og skakker på hånda. Ja, den samme fine myke pelsen. Jo, det er det. Ja, hvis du begynner å bjeffe nå, så begynner jeg å grine. Ja. Akkurat sånn du logger på stumpen på samme måte som han kom i hånda. Vet dere, jeg savnet han Tommy som fryktelig. Jeg har ikke en nerve til å begrave han. Så han ligger i fryseboksen fortsatt. I mellom klokkanisten og blomkobragingen. Så hver gang jeg skal hente han med rødspetta, så kikker han på meg med gulrunde. Ja, tenk det, men det er bare en måned igjen til 1. desember. Ja, og det er blitt så veldig populært å lage sin egen julekalender. Så jeg har laget meg en selv. Sånn her. Så tar vi en tablett i kveld, fordi vi er litt nede. Vi glemmer kanskje litt oss selv, vi svelger den med glede. Vi nyter en tablett i kveld, og så er vi til stede. Ja, nå ble jeg så svimmel. Jeg ble så svimmel av de små karrene. Og så begynner jeg å skvette. Det er sant. Akkurat som bikkjen Jan Thomas. Vet du, han skvettet på oss og... Jeg synes det er så forferdelig å tenke på at han Tommy ikke fikk oppleve å se matmora sist oppå i scenen. For han elsket alt som hadde med glamour å gjøre. Ja, når det var Melodi Grand Prix, så sto han med nasetippen oppe i TV-skjermen. Den sto han. Du vet, utenpå, så var han en blandingshund. Men inni seg, så var han en tutter. Så tar vi to tabletter, som at vi ikke klikker, mot ensomhet og vellykkethet. Vi kjenner at det virker. Jeg tror ikke det er så farlig med det som selvmedisinering. Det laves jo med vanskelige ord. Ja, men jeg tror ikke. Men vet du, noen får jo nærme bare på tanken å ta seg piller, men faktum er det er ikke så skummelt å ta seg piller etter at du har tatt kulmalium. Så tar vi tre tabletter. For da kan vi bestemme at livet er en bagatell. Vi lar oss ikke skremme. Jeg bryr meg om å feire julaften, eller da? Nei da. Du vet klokka 5? Så synger de jula enn de der den sølvklunten. Og så er det veldig mye selskap i hodet der han har lodet av meg. Jeg drømte om å bli han lodet av meg selv der var han. Jeg ble jo kåret til Miss Vesterånd i 1965. Ja, jeg gjorde det. Jeg rødde meg. Og den gangen så strutte alt. Ja. Og vi hadde ikke noe som et botox. Og vi hadde sånne naturlige trutereper. Det fikk vi av å suke ut torskehjelven. Da tar vi fire tabletter. Nei, vi tømmer ranen her til kveld. For da kan vi bestemme. Og dypt her inne oss et sted, vil vi få sjele fred. Gud, skvette jeg nå? Gjorde jeg det? Jeg har ikke egenløsning. Det er mange år siden siste lottokula ramlade. Jeg må komme på klosetten! Jeg må komme! Jeg skvetter! Jeg må komme på klosetten!